Magnet. Dette er Magnets andre soloplate, men hans første Spellemannpris. Magnets, eller Even Johan, som han egentlig heter, var tidligere frontfigur i bandet Libido og Chocolate Overdose. Magnets, som den siste tiden har tilbrakt store deler av tiden i Skottland, vinner prisen for beste mannlige solist for albumet On Your Side. Tenker seg til at jeg så flink at jeg var det alt jeg hadde når jeg hadde vært så flink. Men så jeg har jo ikke vært flink helt alene da. Jeg har sånne venner som har vært med og sånn, og det David og Dupermann og Talente. Ja. Og så må jeg takke de som har vært med å gjøre dette til et sånt flott eventyr. Det har vært et eventyr hele året. De bipop-jentene som sitter der. Og så Warner og James og sånt. Men mest av alt så må jeg takke konemor, Francesca og Tobias. For de elsker jeg. Takk.